Hei så folkens, Superkiff her, og hjertelig velkommen til en ny video på denne kanalen. I dag så er jeg ganske syk, jeg har filmet det mandag 24. oktober. Men jeg har en liten unboxing video å komme. Så, yes. Jeg har da bestilt meg noe, sånn, jeg skjulet dette her på grunn av, ja. Litt informasjon om hvor jeg bor og sånt, så... Yes. Men i denne pakken så er det faktisk noe jeg har bestilt. Det er faktisk en løgndetektor. Jeg har sett på at Preps og Dennis har gjort det, så jeg har vært litt spent på hvordan dette her er, og om at det funker og hele pakka. Så jeg er klar. La oss egentlig bare sette i gang da. Ok, der, også på baksiden. Der. Skal vi se. Skal vi se. Ok. Blir jo anditet, og så er det bare en pakkeseddel, ok. Så, her har vi den. Her er den. Shocking Liar. Det er... Også anbefalt aldersgrense, det er 14 år. Så... Den går jo ut på at man skal sette handa si opp på... Og så stiller man noen spørsmål, og så tar den vel og måler både svette og blodtrykket, hvis jeg ikke tar helt feil. Så, la oss se om vi får åpne den gjennom uten å ødelegge noe her. Skal vi se. Yes. Det er klart det. Skal vi se. Bare kaste ut det der her. Ok. Så her er den. Her er den. Så det er jo en sugekopp her bak, ok. Så... Da satt man jo handa... Inni... Skal vi se, åpne bare... Oi! Den satt ikke på den. Den satt da... Overhovedet ikke på. Så jeg regner vel med at... Det er den som gjør strøm. Sånn at man får strøm til det her, ja. Det er jo det at... At det man får, det støtter i seg. Så jeg regner vel med at det er akkurat den. Sett den på der, ok. Åpner Rema. Og så satt... Handa på en side her. Så... Jeg kjenner selv at jeg egentlig gruer meg. Så setter man handa sånn. Og så holder man. Og så holder man handa. Så... Jeg gruer meg til å bruke den det her. Så... Jeg vet at han Christian, kameraten min, han skal ta og stille meg noen spørsmål. Så... Jeg vet jo ikke... Hvordan spørsmål han kommer med, og... Hele den pakka. Så jeg er syk nå som sagt, og så... Og her er jo de her sensorgreiene, det der er pip og... Hele pakka, så... Her er det... Skal vi se, her er det start og analyser. Og her er det reset-knapp. Så... Jeg kjenner at jeg gruer meg skikkelig etter det her. Og så kan vi da lese hva som står på en del. På warning-greia. Skal vi se. Jeg kan jo ta oversettet til norsk. Dette produktet er ikke en leke, og det er ikke for barn under 14 år. Så står det at dette produktet
et elektrisk sjokk, at man får et elektrisk sjokk. Og ja, det burde jeg heller ikke brukes av personer som har hjerteproblemer og har epilepsi eller noen andre sykdommer som forårsaker det, at man ikke skal få elektrisk sjokk. Så yes. Er det noen av dere som har lyst til å se meg blir torturert med akkurat dette? Med den lille tingen her. Altså, jeg skal snakke sant. Det er ikke snakk om at jeg skal få sjokk i meg, få støtt i meg, så jeg kjenner at dette er en virkelig noe å grue seg til. Så yes, men uansett folkens, hvis du likte denne videoen, så setter du en tommel opp, husk å abonner på kanalen. Har du lyst til å se meg bli akkurat, bli skikkelig torturert ut av denne, så smash den like-button, og smash abonnent-knappen. Så snakkes vi i neste video, kan jeg lage? Ha det bra!